Nå skal vi lage en selvgående presentasjon som du for eksempel kan bruke på en informasjons-TV, og vi skal se på hvordan du kan lage overganger. Vi går på skillekort og overganger, og hvis du vil at dette skal gjelde på alle lysbildene dine, så tar du Ctrl A, og så merker du da automatisk alle lysbildene her borte til venstre. Du ser at alle har en sånn rød ring rundt seg nå. Og nå går man, og så velger man den overgangen du ønsker. Jeg velger transformer her nå. Og da bare går de over i hverandre. Det finnes masse forskjellige kule ting å velge av rundt omkring i forskjellige overganger her. En heter til og med spennende, men pass på at det ikke blir for spennende. For en del av disse overgangene kan ta oppmerksomheten og rett og slett fungere som en distraksjon i forhold til kommunikasjonen din i lysbildet. Så vær litt forsiktig med det. Jeg skal gå bort her nå, og så skal jeg velge at etter 6 sekunder, jeg går her og trykker, og så går jeg opp til 6 sekunder, så skal lysbildet automatisk gå videre til det neste lysbildet. Jeg ser her at kulepunktene automatisk kommer inn innenfor de 6 sekundene som lysbildet har. Så går den automatisk med overgang videre til neste lysbilde, som vises i sine 6 sekunder før vi går videre til neste. I min presentasjon har jeg brukt Zoom-funksjonen, som er veldig bra i forhold til presentasjonen når man skal holde det og være fleksibel. Den egner seg dårlig i forhold til selvgående presentasjoner. Så skal du lage det, så dropp den. Et siste tips, det er når du er ferdig med det siste lysbildet, så skal presentasjonen automatisk gå til det første igjen. Da må du gå her på dette valget som heter Konfigurer lysbildefremvisning, og så må du gå av og kjør sammenhengene til Escape klikkes, og så må du si OK. Da vil det bli sånn at når vi starter presentasjonen på det siste lysbildet, jeg gleder meg til vi ses neste gang. Så automatisk går den tilbake til det første lysbildet igjen etter han er ferdig med visningen. Dette er jo en funksjon som ofte brukes på informasjonsskjermer, og i forhold til universell utforming, tenk visningstid slik at selv de som leser sakte skal rekke å lese det som står på skjermen. Så det du bør gjøre er å ikke ha one size fits all. Du bør gå inn under alternativer og kanskje beregne det enkelte lysbildet på hvor lang tid trenger man. Kanskje man trengte 10 sekunder for å lese dette lysbildet og få det med seg. Så dette var en demonstrasjon av selvgående presentasjoner i PowerPoint.